Zlatko Trippic, 3-4 mot Tromsø. Hva synes du om kampen? Nei, en veldig merkelig kamp. At det er 0-0 til pause, og så blir det 7 mål i andre omgang. Det hadde jeg ikke trodd. Og det er veldig rotet til første omgang. Det er ikke mye klare å få godt etablert angrep, og får ikke for mange sjanser. Tromsø skaper heller ikke for mye, så det er to lag som viser egentlig, kanskje litt for mye respekt for hverandre. Så burde vi jo hatt et soleklart straffespark etter alle bildene vi har fått sett etterpå. Men 0-0 er helt greit, og så starter vi veldig dårlig i andre gang, og Tromsø får to mål, og etter de leder 2-0, så synes jeg vi er veldig gode. Da synes jeg vi spiller god fotball, skaper masse sjanser, skårer 3 flotte mål, og så er det egentlig litt vanskelig å forklare hva som skjer på 3-2 og hvorfor ting skjer som det skjer, men det er jo det som er gøy og forferdelig med fotballen. Ja, for hva skjer på 0-2-målet? Nei, jeg mistet jo ballen på en... Jeg får et alt for langt første touch, og det skal ikke skje. Og så er det jo selvfølgelig alltid et spørsmål om posisjonering og å ta et taktisk gult kort som man kunne gjort bedre for å unngå mål imot. Hva tenker du om at dere først kommer til 3-2, og så får dere 2 mot igjen? Nei, det er jo utrolig tungt å svelge når man bruker så mye energi og klare å finne de kreftene som skal til for å snu mot et veldig godt Tromsø-lag. Og så er vi alt for dårlige i noen enkelte situasjoner som... det er utrolig skuffende at ikke vi bare klarer å ride i land. Men sånn er det noen ganger. Hva er det som gjør at dere slipper inn så mye mål i dag? Er det på grunn av Brekalosje-spill, eller? Ja, det er ikke bare i dag. Vi har sluppet inn en del mot Molde, og det er ganske lenge siden vi holdt nullen, så... Det er mye nødt til å jobbe masse på treningsfeltet, vi må ta ansvar, man må være tøffere i duellene, så det er noe som ikke stemmer, så vi kan ikke slippe inn så mye mål, det er ikke godt nok. Hva tror dere dere kommer til å trene på nå til Stamsundskampen? Nei, vi skal trene på å få et bedre angrepsspill, så skal vi trene på å tette igjen bak, og så må vi minne oss selv på igjen, jeg har sagt igjen, at vi er et godt fotballag. Vi må finne litt tilbake til den gleden. Da sier vi lykke til mot Stamsundskampen, og tusen takk for at du stilte opp.